President, først ros til sakens ordfører, som alltid gjør et ordentlig og grundig arbeid. Når han takker komiteen for at vi har fått gjennom saken raskt, så har jeg lyst til å si at hvis man hadde hatt en annen innretning på dette, ved at jordbruksforhandlingene, oppgjøret, hadde fulgt de ordinære budsjettprosessene, så ville han kanskje ikke hatt grunn til å takke oss så mye, for da ville Stortinget rett og slett hatt den tiden som de hadde trengt på en så viktig oppgave. For det er jo i utgangspunktet stor enighet om den viktige rollen som jordbruket spiller i det norske samfunnet. Og Høyre stiller seg bak de sentrale målsettingene for jordbrukspolitikken som vi har. Vi ønsker et aktivt jordbruk. Vi ønsker en lønnsom norsk foredlingsproduksjon. Og vi ønsker å ta vare på kulturlandskapet. Men slike målsettinger, de betinger at vi da fører en god næringspolitikk for utøverne, for bøndene. At vi fører en jordbrukspolitikk som sikrer at folk forblir i næringen, og at nye satser, at folk tør å investere. Og da trenger vi en næringspolitikk for jordbruket som gir økt frihet, frihet til å øke inntektene, og kunne investere ved å bedre kapitalsituasjonen. Derfor så må man stimulere til økt konkurranse, til økt effektivisering, og ikke minst må også næringen forberedes på friere internasjonale handelsvilkår. Og da tenker jeg på forberedelse til friere internasjonale vilkår gjennom deltagelse, og ikke ved å finne nye muligheter, til å bygge opp murer, til å grave skyttergraver mot omverdenen. Jeg synes nok at melketollen fra oppgjøret i år viser egentlig det motsatte. Det er heller ikke riktig som saksordfører sier, at dette ikke har noen betydning for norsk foredlingsproduksjon. Det er ganske mange oppblandede produkter som man kommer i konkurranse med. For å få til den næringspolitikken som vi ønsker, så mener vi det er nødvendig at også reguleringene på eiendomssiden må oppmykes. Boplikt og priskontroll er helt sentrale i den sammenhengen. Også delingsforbud og odelsbestemmelser som henholdsvis bør oppmykes og moderniseres. Høyre for sin del har stor respekt for alle næringsutøvere, ikke minst for bøndene. Som i mange andre yrker er dette hardt arbeid for å oppnå lønnsomhet og for å oppnå de målene både samfunnet og en selv setter ved å velge et sånt yrke. Mange investerer mye kapital, mye av sin arbeidstid og mye av sitt liv i yrket som bonde. I den innstillingen som ligger her i dag, så presenterer vi en rekke forslag og avvikende merknader i forhold til dagens situasjon innenfor jordbrukspolitikken. Men våre endringsforslag vil alltid basere seg på respekten for de som driver i næringen, respekten for den tid og kapital som er nedlagt, og derfor så vil det være uaktuelt for oss med noe annet enn en gradvis modernisering av jordbruket. Alle næringslivene må ha forutsigbare rammebetingelser, og endringene må være praktikable. Og de endringene som kommer, de vil måtte gå over en del tid. Jeg har lyst til å si, at i denne innstillingen så legger vi vekt på i jordbruksoppgjøret at det er prinsipielt uheldig at enkeltnæringer forhandler egne rammebetingelser direkte med staten utenom andre eller de vanlige budsjettprioriteringene. Men det er også mange andre sider ved jordbruksoppgjøret som det er grunn til å ta opp til revisjon. Mer målretting av tilskuddene, og ikke minst mindre byråkratisk. Og vi mener derfor at periodiseringen av jordbruksoppgjøret må endres slik at det følger budsjettterminene, og at avtalene kan inngås parallelt med budsjettprosessen og ses i sammenheng med andre prioriteringer i statsbudsjettet. Jeg synes det resonemanget er helt logisk. Og det er grunnen til at vi ikke slutter oss til årets jordbruksoppgjør i denne innstillingen, og at vi fremmer forslag om at oppgjøret forskyves, blir en del av budsjettbehandlingen for kommende år, med de endringene som da vil følge av revidert nasjonalbudsjett. Med det så tar jeg opp de forslag som vi fremmer i innstillingen, enten alene eller sammen med andre.